Det finnes masse morsomt, Fabio. Det er det som er så gøy. Ja, si to navn som er mer funny enn Kjartan. Kjell Auki. Det er ganske bra. Det er den fyr i familien din? Nei, nei. Men det er bare en blanding av mitt navn. Altså, ja. Auki er i hvert fall et av det. Men det, høres men det er jo ikke et navn. Auki er ikke et navn. Jeg heter jo det. Men det er ikke et navn, det er et etternavn. Nei! Må jeg ha noe litt vekt på, da? Vi er jo tross alt store menn nå. Jeg prøver å fokusere på fargen, jeg. På ball. Gul er jo alltid en favoritt. Extreme large, så det her også. Men kan ikke du fortelle litt om hvordan 2017 går så langt? Ja, jeg har nå laget en hele EP bare nå i begynnelsen av året. Ja. Så har jeg slått den ene låten. Så jeg filmet musikkvideo, den kommer nå på fredag. Det blir slipp på TV 2. Ja, tror du det? Eller, det er i hvert fall det de sier, men du vet jo aldri når systemet har lyst til å lure deg, sant? Facebook-bildet ditt sier «You know my name, not my story». Mm. Hva er storyen din? Mm. Jeg er bare en, har alltid vært en idiot. Ja. Som liker å gjøre dumme ting, og jeg hadde aldri tenkt å bli en musiker, men så bare klarte jeg å rote meg opp i det. Du sa til 7.30 at noe av det kjipeste som har skjedd med deg var at en fyr slo broren og faren din samtidig i et slag. Faen for en idiot det var. Hva skjedde? Du, det var det skumleste som skjedde i hele mitt liv. Broren min, han også er en idiot, så han hadde liksom tullet med en fyr. Vi begynte å gå litt også, så hører jeg plutselig Benjamin sånn her. Teddy har blitt slått med! Han slo broren min i hodet, sånn at hodet til broren min får inn i faren min, sånn begge to passer liksom. Så han fyren, han hadde ventet i en busk på at Teddy skulle komme liksom. Fordi at han gjorde det der over hodet hans. Men der har vi han. Der har vi han. Søren min. Åh! Oh, faen, satan, salt i faen. Vet du hva? Pappa han sier det samme spørsmålet. Hva gjør jeg med? Hallo. Hva er du driver med da? Faen, hva er den? Det der er det, pappa. Hallo? Hei, kroppen. Hva er det? Kan du snakke litt om single cover? EP-coveret? Nei! Musikkvideo. Det er snapshot fra et musikkvideo! Jeg kan fortelle det da. Først så må jeg vise bildet. Ja, det er jo musikkvideo til låten min Nyter Det. Ja, egentlig hovedideen var bare å kjøre rundt i en Volvo 240 og gjøre fete ting. Og Volvo 240 er for det første jævlig mat. Som ja. Faen. Og så bare heiste vi opp noen biler, og så slapp vi deg bak meg mens jeg filmet liksom. Fett. Og så er det det bildet. Det ser jo fake ut, men det er faktisk helt sant. En ekte bil som detter i lufta bak meg. Og sprenger i bakken. Det er ikke til å tro. Jeg bare lurer på... Er du med å slåss? Hvor hen da? Nå ser jeg der her nå. Hva?